Hvor mange krabber får vi? Ti. Og Julie, hvor mange krabber får vi? 100. 100. Og Luna? 32. 32 krabber. Dere er sannelig veldig optimistiske, altså. Onkel Kåre, hvor mange krabber får vi? 5 krabber. 3 i ene, 2 i andre. Ja. Og så, Alma? 3. Og Kjell Erik? 0 krabber. Og bestefar sier 2. Det blir spennende. I går hadde vi hatt et halvt fiskehode i hvert ene. Blåstålen er ikke gitt. Han er så sleip. Ja. Se på blåstålen, folkens. Wow! Han blir litt slappere nå. Se, Andreas. Ja, kast den til før den dør. Ja. Ha det, blåstålen. Men han er vel, han er skarpe. Den beste måten å holde en krabbe på, Luna, er sånn. Hvorfor? For da kan han ikke ta det med kløene eller noen ting. Ja, han har ikke klør, så han kan bare stikke deg. Han kan ikke bite deg. Kan du også holde en krabbe i bakbeina sånn? Men da kan du ikke holde så hardt, for da knekker de av. Du kan holde, ta sånn, det er ikke farlig.
Ja, kan jeg også smake på en? Ja, bare smak. Det er... Mm! Gå bare. Sånn, og så... Mm, mm, mm. Ut med den. Nei. Hvor er tom den da? Det er jo... Se der, var det. Blir brettet litt for lite? Se! Der har du den, vet du.